Vi har samlet 6 av Norges største sykkeltalenter i Austevoll utenfor Bergen. Vi skal bli bedre kjent med de som kan bli morgendagens helter. Hvis dere snur dere nå, så ser dere 2 sykkelbilder der. Og de 2 sykkelbildene har jeg malt. Og dere kan velge om dere vil male det ene eller det andre. Jeg vet ikke, jeg sliter litt med maling, altså. Har du noen tips? Store pensler, små pensler? Store pensler. Bruk store flater, bare mal. Det skal være bare det sånn som du ser de syklistene, ikke sant? Jeg tenker å starte med de viktigste linjene. Det kan ikke gå så dårlig. Det kan det ikke. Johannes Staune Mitte kommer fra Lillehammer og er både syklist og langrennsløper. Han har gull og sølv fra årets junior-NM på ski, og han er fersk junior-Norgesmester på både tempo og lagtempo. Grunnen til at jeg har klart å hevde meg både langrenn og sykkel, det tror jeg er at jeg har hatt det morsomt med begge deler. Jeg har vært tålmodig og hele tiden tenker utvikling i stedet for resultat med en gang. Nei, jeg er glad i klatringer, men foreløpig så er jeg best på tempo. Det er jeg. Når man er junior, så er det grunnarbeidet som må gjøres uansett. Så det er egentlig bare å kjøre alle de forskjellige øktene og prøve å utvikle det man er god på, da. Nei, dette er kjempebra, Johannes. Tusen takk for dette det. Dette liker jeg. Jeg prøver. Ja, dette er veldig bra. Utrolig gøy, altså. Er det fantastisk? Liksom, ikke vær så forsiktig. Bare kom igjen. Ser du at det blir tøft? Ja, det blir tøft. Drittøft. Ja, her kjempefine farver. Nydelige. Ja, dette har vært kjempegøy å være sammen med dere. Det er tydelig at dere har vinnerinstinkt alle sammen. Så jeg vil kåre deg som vinner. Den så eneste som valgte et annet motiv, han altså gikk utenfor boksen og utenfor komfortsonen. Jeg synes det så ut som det mest utfordrende bildet, så tenkte jeg at jeg prøver meg på det. Jeg sleit litt i starten, men etter hvert så ble det veldig mye enklere å slippe seg løs. Nå kan du avgjøre hvem som blir årets talent. Gå inn på tv2.no/tdf og avgi din stemme.